Ja, da er det dagbok da. Da er vi på Gol. Hvor er vi nå, Maria? Hæ? Nå er vi på Gol. Kan du si Gol? Gol. På bilcross. Bilcross. På Gol. Det var dagboka for i dag. På Gol. Ha det! Nå kommer masse biler her. Nå går jeg på den. Mhm. Ha det!
Hard tail for the top. Thank you.
Det er bra for oss, har du den da? Det går i teten, og så får André seg en smell i kampen med Petter Tobiasen. Vi ser om det blir enige her. Så går det en på tverke der, det var en tøvdelsen av Åskjærne, som han bruker hele banen i dag. Slik som vi må stå. For det smeller skikkelig her da. Inna Samir, derfor løper fort ned til henne. Se at det har gått greit.
Bergedal. Skikkelig satsing på Bergedal. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva skal jeg si uten alternativ? Følg dem der. Og så hopper du og rister litt, og kommer du der gange. Og har ikke lagt deg så helt inne på gangen. Og presser. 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 Og presser.
nærmest, men han ligger på en klar andre plass. Kommer ikke noe på noen kamp før han i finalen, det vel først da han får en kamp med Sagsvold. Thank you.
vinner og får sin Ooh.
kampen der. Det kommer seg videre i hvert fall, Kristiansen. Men det hvor lysten er går så. Thank you.
noen skjermer som går inn på hjul. Kanskje det er det som ryker. Eller er det motoren som ryker? Det er ikke godt å si hva som ryker. Bare noe på kontroll. Bare noe på kontroll, for der er det sånn. Det er det. Malin Berntsen, som har vært i sin Ford Mondeo.
ikke start på, og vi står i direkte rett. Og det Bryta, altså, foran Robert Heimvik i Spannestad, altså, for at han var senior, han var på hvert fall som har i junior og senior i landsfinaler. Heimvik, det senior Heimvik som kjører NRC, og han henger da på Bryta, det Juli Tvaje som i alternativ. Ja, Juli Tvaje og Håvard Lystad er inne i alternativskoret der. Håvard Lystad sleit jo med en kløtsj, det var derfor han sto over i stad, og derfor han fikk så dårlig start også Håvard Lystad. Så det Juli Tvaje som er langt ut på plenen der og rukker litt grann. Ja, river nå pinner og står i været der, jeg gjør det, men jeg holder fortsatt treplasser, men nå kommer Lystad på i velodromen der. Da. Og da passer ut i en runde der, og... Heimvik som nærmest Kim Grytta, da kan Bergensen gjøre noe i alternativen da. Ja, Bergensen går i alternativen der, nå har en oppledelse til å komme seg ut igjen på nummer 2. Da kan du jage inn igjen Kim Grytta, da er han til Heimvik. Malin Verstad er brutt og står vel ikke på den beste plassen for disse gufferene. De sier da, hun var heldigvis i god tid. Kim Grytta da. Og... Det begynner å bli strekkefelt at Kim Grytta kjører ifra Ernst Robert Heimvik her nå. Nå passerer bilen til Malin Berntsjø. Kim Grytta greit forbi, og sammen med Ernst Robert Heimvik da. Her er to runder. Og vi skal fortsette med tre runder. Her er det bare tre stykker igjen. Ja, Ernst Robert Heimvik tar bra inn på Kim Grytta der han nå. Kjører bra Ernst Robert Heimvik, har virkelig fått opp farta. I det Kim Grytta der inne i alternativskolen kommer det kult. Der Ernst Robert Heimvik, dette kan bli hjem. Dette blir veldig hjem til han kommer her nå hvis ingen gjør noe feil der nå. Der kommer det helt likt der nå. Der Heimvik går inn der, men Grytta svarer opp igjen. Ja, Heimvik gir seg ikke. Gir seg ikke, men ut på strekka nå så drar vel Grytta litt igjen fra Heimvik igjen da. Lystad fortsatt med på en tredje. Nå har Lystad, kan du gjøre noe bakfra der, det greier du vel ikke nå, det er remassering og det er kvinner på fortsatt kvinner foran her. Heimvik, han er bremser seg med denne tenstadsvingen. Ja, Heimvik tar inn på hele tiden her, han nå prøver seg på ytter der på Kim Grytta. Prøver seg på ytter der, Ernst Robert Heimvik, men blir vel for drøyd, han må legge deg ned igjen på en andre plass. Lager litt action her nå, Ernst Robert Heimvik. Hvorfor du har Bergenstad, for det er fotball der han kjører i fri, og på alle løper på Østland, nesten to par av der. Det er hvor den Heimvik kommer og utfordrer dem her på fuglene. Kim Grytta får dra fra litt nå, så Lystad tar inn Heimvik her nå. Lystad frem og passerer av den igjen, og de kommer frem her nå. Kim Grytta da, for å komme frem her nå. Det er Heimvik her nå, med 5 runder på Bergensen. Da kommer det over Lystad og prøver å passere på inner her da, over Lystad. På inner her i Østersvingen, men Heimvik greier å svare opp det første angrepet her da. Ja, Lystad har fått opp farta her nå, prøver seg på Heimvik, som du sier, har mistet litt farta der nå. Kim Grytta bare stikker ifra foran der. Grytta har vel kontroll på dette her nå. Ja, fikk seg en liten smell av Heimvik, brødde seg i gang der, og siden så har det ligget der fremme. Åleine, da vil ligge i tet hele tiden, Kim Grytta. Gjennom velodromen da, med Kim Grytta da. Og da vinner NRC, den første gang kjører ned her på bord, og Kim Grytta da. For en Ernst Robert Heimvik på overlista. Leiro legger Borge seg på en trea der. Det de to vannerskikkene da. Prøver Leiro. Leiro går på inn. Leiro går på inn og koster brottet. Ute koster brottet svarer opp. Leiro går i alternativet. Og det Borge som går opp på det andre. Og Emil Mille som er inne i alternativskoret der nå. Vi ser hvor kommer du ut hen da, Frode Leiro. Du kan ut til tredje plass, rett bak i Borgen. Malin Meranen, men du må komme seg opp. Nå legger seg ned igjen på en femte plass. Her kommer det igjen, og her nå er Espen Kål.
Kostabråten. Kan du ta din femte her da? Leivold har jo seksøsa. Kostabråten i femte. Østhavnsvinger. Det er fortsatt Kåsabrott som føler han. Ja, det går ikke alternativsbordet nå. Kåsabrott er ikke Borge, eller det er Marbo som legger bak der som går inn i alternativsbordet. Det er Kåsabrott som drar litt grann ifra på den der nå. Det skal Borge på en annen. Kostabråten, han gikk det mer og mer bak, sa han, og det viser der nå. Se om det. Hvor er du? Nei, det går ikke noe, eller? Det går ikke noe, Mario har fått opp bak stifeltet og styrer av. Men Leirol kjører jo inn Espen Borge her da. Ja, det blir mye, det er langt opp i kanten lenger bak i feltet der, inn i... Yeah.
Petter og Gunnar går inn i Hepsdalssvingen og er fortsatt i teften av. Skal vi se hvem som tør å gå nå da, på den runden her, det er Løstegård. Løstegård går inn der nå, så er Bjerkseth brei igjen nå, for der slår vi borti autoværen der og roter fælt nå, Simen Bjerkseth. Nå er det vel over ut med Simen Bjerkseth, det er det ikke. Nå kommer Steinsson. Siversen opp på han. Og så er det på tre applaus der. Og det står på fjerde da. Det er Ole Edelstein som tar føringen nå. Foran Siversen, og så skjer det noe igjen. Og det er Løstegård som går rundt der borte. Ja. Det er fortsatt Steinsolt som jager av Emil Siversen hele veien der nå. Siversen er på hele veien, gjør lite feil der. Emil Siversen taper en liten meter. Han er fortsatt med av Bjergset ut fra døde på tre der. Og da er Ole Henrik Steinsolt som kommer frem til en ny passering her nå. Da er Løvlis på oss opp på Tore der, og så går rundt der. Inn i Pestalsvingen der. Og så blir det seg sånn at de kan være ute og invitere den med. Går i alt å invitere med Siversen. Ja, da er det åpen for Siversen. Så er det Bjerkseth å komme over på andre plass. Det er ikke mye. Jeg tror ikke jeg kommer igjen der, Bjerkseth. Der også. Ja, Bjerkseth er der som skal gjøre det der nå. Da er det åpen for Siversen og løpt i. Nå er det svært spennende å gå over igjen på bakplass nå. Da gjør det. På treplass, Ole Henrik Steinsolt. Martinsen som forsvinner to videre der. Det er Fryden og Roen som spiller i hverandre bakerst der. Ja, Karoline Bergen går ut i alle der, de som går på fjerde der nå. Det er Arne Skåler som ligger tett foran Martin Martinsen. Det er Mari Hol som jager på en tredjeplass der nå. Virkelig holdt opp farta nå, Mari Hol. Jager på der, Arne Skåler er langt ute der nå. Får dere farta rundt der nå, Martin Martinsen. Klarer du å komme deg ut igjen der før Bergen kommer da, Mari Hol, det gjør du. Kommer deg ut igjen også på en tredjeplass der, Mari Hol. Karoline Bergen har ikke å stille opp med foreløpig der nå. Det er brei der, Mari Hol. Det skal vi se nå. Kommer Marte Martinsen til passeringen. Det er da anbarselig å komme deg med deg. Mari Hol fra Bergen. Så kommer Roen bakhus. Ja, Marte Martinsen har fått seg noen meter på den der. Velger du ikke noe alternativ nå, eller? Da er det Skålerud som går inn der nå. Så vi da plukket av
av Mari Hol og Caroline Bergum. Når du kommer ut igjen på en fjerde før Mai Ren Nattenfryd, hun kommer ja, nå med ganske likt med Caroline Bergum der du, Anne Skånerud. Bergum opp på tre her nå, det Bergum som opp tre her nå. Barte Martinsen, den leder han her nå. Det Barte Martinsen, det en del meter til å stå helt fra. Ja, kom igjennom der og kjører fortsatt hovedsporet der nå. Mari Hol spiser vei på meter der nå, Mari Hol. Har ikke noe press bakfra, ble det en liten stykke ned til Caroline Bergul, hun skal passe seg for Anders Skålerud. Så har du litt røpel der, Martin Martinsen, som mister farta helt der, Martin Martinsen. Det holder fortsatt ledelsen for ham, Martin. Jeg gjør det, og med Mari Hol attackerer nå. Kommer på, kommer på. Slåss mot Bergum der, men det Mari Hol, vinner se, vinner du, vinner du, Mari Hol, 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 Nå går du inn der, Evel Frøse. Da åpner du opp for Sondre Evin.
Han ryker fælt også av Sondre-Evin nå, da. Det går fortsatt fort med Sondre-Evin. Sondre-Evin er oppe i tjeten, men hvor mange skulle ha til mellom deg og Evin Frøsa på ganske bord? Ja, det får vi se på etterpå da, for vi tar det seg her inn da, Arlo. Evin med roter på den. Det er sånn her.